Hei og velkommen til webinaret I regi av Fondsfinans. Vi skal I dag gå gjennom våre to høyrentefond. Mitt navn Erlend Lødemel, og jeg forvalter for de to fondene. Som agendaen her viser, så vil vi I dag presentere vårt syn på makro- og markedsutsiktene for høyrentemarkedet. Og min kollega Christoffer Callesen vil gå nærmere inn på våre høyrentefond I den siste bolken av sendingen. Først en rask kikk på vår ansvarsfraskrivelse. Der står det med dem at en skal ta det som blir sagt her med en liten klippe salt, for å si det på godt norsk. Først en liten introduksjon av Fondsfinans. Fondsfinans Kapitalforvaltning ble etablert I år 2000, og altså eid av den langsiktige investoren Erik Must. Selskapet frittstående og uavhengig forvalter, med da totalt 17 ansatte, der 8 av oss jobber på forvaltning. Forvaltningskapitalen har nå kommet opp I 6,6 milliarder, der rundt 2,4 milliarder innenfor renteforvaltning. Vi har totalt 9 fond under forvaltning her, og 3 av disse innenfor renteforvaltning. Våre to høyrentefond heter da henholdsvis Fondsfinans Kredit og Fondsfinans Heier. Begge to prisbelønte gjennom en pris fra Lipper Fund Awards I 2020. Kredit da et fond som det minst risikofylt av de to, men medium risikoprofil. Mens Heier et litt mer spennstig fond med mer risiko, medium til høy risikoprofil. Vi har blitt flere mann på team I det siste, og vi har da I sum her et mannskap med lang erfaring innenfor kapitalforvaltning. På rentesiden så har vi fått inn Christoffer Callesen, som en veldig dyktig analytiker, som bruker det meste av tiden sin på høyrenteforvaltningen, og har gitt oss økt kapasitet I forhold til å gå veldig I detalj på enkelte selskap som vi investerte I. Han har tidligere erfaring fra March First og Protector, og I tillegg til det på fritiden så han en meritert langrennsløper, som du kanskje hørte som TV-kommentator under Vasaloppet I helga. I år så har vi Lasse Halvorsen, en gammel ringrev og aktuar, som har hatt ansvaret for våre kombinasjonsfond og bidrar også inn mot renteforvaltningen. Og ikke minst da Ivar Kvist, vår investeringsdirektør, som har erfaring fra renteforvaltning I Storebrand, blant annet. Selv så har jeg snart 5 år som ansvarlig forvalter for høyrentefondet I Fondsfinans, og tidligere så har jeg jobbet I DNB og Arctic som makroøkonom og forvalter. Med den korte introduksjonen av Fondsfinans så det nå tid for en kort gjennomgang av makroutsiktene slik vi ser det. I vårt hovedscenario så ligger det an til en kraftig vekstoppsving I global økonomi I år, etter at koronaviruset I fjor skapte den djupeste resesjonen siden 2. verdenskrig. Den viktigste vekstfaktoren her at koronapandemien I vestlige land blir så godt som nedkjempet allerede etter sommeren. Det vil gi en kraftig vekst I forbruk og investeringer etter vårt skjønn. Og vi rekner med at myndigheter og sentralbanker vil holde fram med den ekstremt sterke støtta til økonomien som de har levert hittil. Det god grunn til å håpe at de fleste nordmenn vil være vaksinert innan sommeren. Her ser vi en graf som viser FHI sitt optimistiske scenario. Som I realiteten nok ganske realistisk. Og det viser altså at vi innen utløpet av juni vil ha fått hele 8 millioner doser med vaksiner levert. Og gitt at det da 4 millioner cirka personer over 18 år I Norge, så kan det godt tenkes at alle nordmenn vaksinert I løpet av juni måned. Siden Norge får levert vaksiner I samme tempo som de fleste andre europeiske land, så vil situasjonen kunne være like positiv I hele Europa. Og USA ligger jo faktisk foran Europa I vaksineringstempoet. Det betyr ikke at 2021 risikofritt. Som vi fikk erfare I fjor, så det vanskelig å spå om fremtiden, og covid kom overraskende på de fleste. Det jo da på sin plass å nevne at flere risikofaktorer kan ødelegge for utsiktene. Og vi synes jo den viktigste her jo at koronaviruset muterer til en variant som vaksinen ikke biter på. Ellers så det jo mye snakk om muligheten for inflasjon for tida.
Så det tänkte jag ta lite grann mer om på den nästa sliden. Inflationsutsikterna är ju ett av vårt kön moderata. Hvis inflationen skulle stiga så kan pengepolitiken bli mindre expansiv och räntorna gå. Argument för ökad inflation är ju att vi får en växtrekyl när covid är överstått. Vi får en uppgång i energipriserna och kanske vill också pengetryckningar som centralbankerna har hållit på med ge en ökning i inflationspressen. Vi tror likväl att inflationen håller sig relativt moderat. Inflationen är utgångspunkt i lag, arbetsledigheten den är hög och det vill ta lång tid för ekonomin når full kapacitet. Vi syns det mesta pekar i riktning av ett så kallat guldhårscenario i 2021 med god ekonomisk växt, passlav inflation och lite behov för ränteuppgång. Selv om centralbankene vil opprettholde sin ekspansive pengepolitikk i lang tid fremover, så har lange rente gått opp en del i det siste. Og det er kanskje ikke så overraskende etter at rentene stupte i fjor. I USA så gikk jo 10-årsrenten ned med 1 prosentpoeng til 0,9%, og vi har hatt som prognose at den vil stige til 1,5% i år. Og der er vi jo faktisk allerede. Vi kan jo ikke utelukke at renteoppgangen vil fortsette. Og i så fall så kan det jo tenkes at det vil skape et problem for kapitalmarkedet, som hittil har håndtert dette egentlig ganske bra. Vi er vel mer eller mindre på all-time high på aksjemarkedet fortsatt. Renteoppgangen den peker i retning av at statsobligasjoner i år trolig vil falle i verdi. Og det har de i hvert fall gjort hittil. Mens for et viktig poeng her i forhold til høyrente er at kreditobligasjoner i det norske og nordiske høyrentemarkedet har egentlig ganske gode utsikter slik vi vurderer det, fordi at obligasjonene her er stort sett med flytende rente, som ikke blir påvirket negativt av en oppgang i lange rente eller fastrentene. Her har vi en slide som går litt inn på begrunnelsen for det synet. Raskt fortalt så er det jo slik at obligasjoner med fastrente de går ned i verdi når fastrenta stiger, mens obligasjoner med flytende rente går ikke ned i verdi når renta stiger. I hvert fall ingen vesentlig direkte effekt på obligasjonene. Og årsaken til dette er enkel. Kjøpere av fastrente obligasjoner, altså långivere, som da kan velge mellom to obligasjoner som er like bortsett fra den renta som de betaler, de velger jo selvsagt den med høyest rente. Obligasjonen med lavere rente den er ikke like attraktiv, og de som ønsker å selge må de få redusere prisen slik at den effektive renta går opp. Og dette er jo da en effekt som er kjent som renterisiko. Så gitt at vi har hovedsakelig flytende rente i vår høyrentefond, så er vi ikke spesielt bekymret for en oppgang i inflasjon. Og for øvrig oppsummert av makroutsiktene her, så mener vi at vårt hovedscenario peker retning av gode utsikter. Hovedscenario er altså et guldhårscenario med god økonomisk vekst, lavt og moderat inflasjon og lav rente. Og så får vi bare håpe at det ikke skjer noe uforutsett som ødelegger for dette scenariet. Om vi så går videre i programmet til høyrentemarkedet, så viser jo denne grafen at kreditpåslaget har normalisert seg etter covid-panikken som spredde seg i markedet for ett år tilbake. Det betyr at perioden med ekstremt god avkastning som vi har hatt siden utløpet av mars i fjor, det vil nok neppe gjenta seg. Vi har jo hatt en oppgang i våre høyrentefond på mellom 30-40%, men vi tror likevel at avkastningen fremover vil kunne bli veldig god. Sammenlignet med nullrente på bankkonto og lave rente i pengemarkedet, så fremstår dagens kreditpåslag etter vårt skjønn som attraktive. Norske kreditspredder, som da er den mørkeblå linja i grafen her, ligger fremleis langt høyere enn tilsvarende kreditspredder i Europa, som er vist med den turkise linja. Nå som det nordiske høyrentemarkedet er blitt mer diversifisert, så er det grunn til å tro at kreditpåslaget kan komme ytterligere ned. Det har vært en positiv utvikling i driverne for flere av sektorene som høyrentemarkedet er eksponert mot, og innenfor shipping så er det spesielt containerratene som har vist en god utvikling i 2020 og utover året i år. Dette har skapt en svært positiv utvikling for obligasjonene til
de containerselskaper som som opererer I obligasjonsmarkedet, som for eksempel da Borealis, MPC, Songa og Seaspray. Og vi må ikke glemme at oljeprisen har gjort et voldsomt comeback siden det var nede, brentprisen var nede da på $20 fat for et år tilbake. Og dette selvsagt positivt da, spesielt for petroleumsselskaper som mellom andre OKEA, Sika Point, Noreco, Pandion og Vime Petroleum. Og for øvrig så jo stemningen I høyrentemarkedet relativt god. Emisjonsvolumet har hittil I år vært høyere enn det de har vært de siste 5 årene. Og dette nok I viss grad en catch-up-effekt etter at covid-19 reduserte aktiviteten I deler av fjoråret. Men uansett en god situasjon I høyrentemarkedet. Og med det så vil jeg gi ordet videre til Christoffer, som skal gå nærmere inn på våre høyrentefond. Ja, da skal jeg snakke litt om våre høyrentefond, og til forskjell fra sportskommentator-yrket, så skal jeg prøve å unngå de verste flosklene og være mest mulig faktabasert. Jeg starter med å vise en avkastningsoversikt over fondene våre de siste 5 årene, og som grafen tydelig viser, så har det vært god avkastning for både fondet kredit og high yield gjennom perioden. En gjennomsnittlig avkastning på ca. 5,5% intet annet enn imponerende for en verden hvor det få gode avkastningsalternativer, og dette da avkastning som har vært helt I toppen også sammenlignet med konkurrenter. Og da det ikke helt tilfeldig at vi I 2020 fikk 3 priser I Lipper Fund Awards, og blant annet av flaggskipfondet vårt, Fondsfinans Kapitalforvaltning AS, fikk beste fond med avkastningshistorikk over 5 år. Så det selvfølgelig en pris som vi veldig stolte av, og spesielt dette med at det da femårshistorikken, og det å prestere over en sykkel, det vi ekstra stolte av, åpenbart. Det som har drevet avkastningen for kredit så langt I år, det har hovedsakelig vært petroleumsproduksjon og shipping, I tillegg til noe industri. Petroleumsproduksjon har vi vært heldige, og jeg vil si også gode på. Vi valgte å ta en del eksponering mot petroleumsvirksomhet da oljeprisen var lav, og har virkelig fått og god uttelling for det. I tillegg så var det jo som Erlend snakket om her I stad, veldig godt driv I containerratene så langt I år, og det har da gjort at vi har fått en veldig heldig utvikling på de obligasjonene som vi har innenfor containerspacet. Men som man ser på utstederoversikten til høyre, så det da Golar LNG Partners som topper foran Independent Oil & Gas. Og Golar LNG Partners, det et spesielt case hvor obligasjonene har handlet litt I distress, men hvor de ble kjøpt opp av New Fortress Energy, og der man har fått en fantastisk reise, spesielt da I vår rentefond. Og det samme bildet egentlig for high yield fondet vårt, som får kredit, men high yield åpenbart et litt mindre diversifisert og spenstig fond, som Erlend sa, og det vil da få enda større effekt av en type oppgang I syklisk virksomhet. I tillegg skal det selvfølgelig nevnes at det har vært noen utfordrende selskaper, og det spesielt knyttet mot oljeservice, men vi anser disse posisjonene for å ha ganske interessant opsjonsverdi I øyeblikket. Hvis vi ser på nøkkeltall for porteføljene, så har vi prøvd å lage en veldig barnevennlig og pedagogisk slide som viser forventet avkastning, risikoprofil og rentefølsomhet for porteføljen. Og den forventede avkastningen nå for kredit rett over 5%, mens den for high yield omtrent 7,5%.
Det vil altså si gilden på I porteføljen fratrukket kostnader. Vi ligger da selvfølgelig ikke inne med noen endring I kreditpåslagene, som da ville også endret den forventede avkastningen. Risikoprofilen I fondet omtrent likt mandatet som vi har for kredit og high yield. Så kredit har en dobbelt B-rated portefølje, mens high yield B+. Så skal det legges til at største delen av nordisk høyrente uten rating. Så der det forvalters vurdering som blir utslagsgivende på hvilken gjennomsnittlig rating porteføljen har. Og rentefølsomhet kanskje det aller, aller viktigste punktet, og det var det Erlend var inne på I grafen tidligere her, også memo som han snakket om, hvordan blir eventuelt porteføljene våre påvirket av en eventuell renteoppgang. Og som dere ser av tallene, med en kreditdurasjon på 1,8 og 1,6 I henholdsvis kredit på høy gild, og en rentedurasjon på 0,6 og 0,7, så vi veldig godt beskyttet mot renteoppgang. Fordi vi da ikke blir påvirket I negativ grad hvis rentene stiger, men vi nesten heller får den positive effekten av da den underliggende økningen I for eksempel av NIBOR, STIBOR, LIBOR eller tilsvarende. Så skal det poenteres at det selvfølgelig en viss risiko for at noen selskaper ved høy eller ved stor økning I underliggende rente kan få problemer, men de betaler allerede så høy rente at antageligvis ikke slår så veldig mye på deltan. Hvis vi ser på ratingfordelingen, så viser kakediagrammene at high yield åpenbart har mer risikofylte investeringer enn kredit, og kredit har en større andel BBB og BBB plus ratede papirer, og en lavere andel, selvfølgelig andel B og B minus. I sum så nok kredit et mer likvid fond enn det high yield og det skal det også være. Porteføljene våre diversifiserte, og vi opplever at vi ligger godt eksponert for det markedet som nå. Vi har hatt en del eksponering I shipping, spesielt da I sikret shipping, som vi antar har god base rate, det vil si at sannsynligheten for konkurs og eventuelt høyt tap ved konkurs liten. Og raten raten og ordreboken I et heldig terreng, og det ser jevnt over bra ut. Petroleumsproduksjon har jo åpenbart vært ekstremt bra, og flere av selskapene I porteføljen klarer seg med oljepris godt ned mot 40-tallet, og når oljen nå på 70, så skjønner vi at de tjener svært godt med penger. Netthandel har jo vært en av koronavinnerne, og vi har flere obligasjoner som har steget svært kraftig under og nå I etterdønningene av covid-19, deriblant FNG og Desenio, som vi kan snakke mer om på slidene som kommer. I tillegg så skal det nevnes at vi har en stor andel bank og finans, spesielt da I kredit, på bortimot 15%. Og der har man I hvert fall tidligere fått relativt god avkastning til begrenset risiko. Ser vi at det press på kreditpåslagene I bank og finans, og de nede på nivåer som kanskje ikke like attraktive som tidligere. Vi har liten eksponering mot oljeservice, som fortsatt sliter med lav aktivitet, men selv der så ser man nå at det begynner å lysne, og noen av posisjonene vi har, som nevnt, bør ha god opsjonsverdi. Så har vi et veldig spennende case som på både ganske nært eller på topplisten I både kredit og high yield, og det Valerum AB. Og det jo og selskapskonstellasjonen også litt pussig. Det da et selskap som opprettet av Oscar Properties for å kjøpe en eiendomsportefølje fra det investment grade ratede SBB. Og for å finansiere kjøpet så måtte Oscar Properties hente en mix av egenkapital og gjeld. Men nå det sånn at Oscar Properties har et litt rufsete, for å si det mildt, rykte I kapitalmarkedet. Og under normale omstendigheter så ville finansieringskostnaden ved kjøpet av en solgt portefølje vært ekstremt høy. For å redusere finansieringskostnaden så har obligasjonseierne fått førsteprioritert pant I eiendommene. I tillegg, og dette veldig spesielt, så har SBB gått med på å garantere tilbakekjøp av obligasjonene på parekurs
i tilfelle Valerum misligholder lånet. Så her har man egentlig da eksponering mot SBB, og så får man betalt som at det skulle være et høyrentepapir. Og så vil selvfølgelig alle spørre, hvorfor gjør SBB dette? Hvorfor gidder de å garantere for lånet til Oscar Properties? Og det er, svaret er ganske enkelt, og det er for å opprettholde sin rating inn mot S&P og Moody's, så er de avhengig av å komme seg ut av JV-strukturer som denne porteføljen har vært eid gjennom. De selger derfor denne eiendomsporteføljen for å komme seg ut av strukturen og opprettholde eller forbedre sin kreditrating fra triple B minus. Så det er en vinn-vinn, og spesielt da for oss som har kjøpt en posisjon i dette lånet. Obligasjonene i SBB de handler nå på ca. 100 basispunkter i spread. Om Valerium-obligasjonene skal handle til samme spreadnivå, så skal kursen stige til 107 fra dagens rundt 102-103. Så i sum så fremstår dette som en sjelden no-brainer i rentemarkedet. Hvis vi ser nærmere på våre største investeringer, så og konsentrerer oss kanskje fortrinnsvis om kredit, da, som er det fondet som er mest aktuelt for de aller, aller fleste, så er det en diversifisert portefølje med forholdsvis lite syklisk preg til høyrente å være. Og dere vil se at DNB, Valerum, FNG, som da er selvfølgelig Ellos, for de som kjenner til den gode gamle katalogen, som nå har blitt en svensk netthandelskjempe, i tillegg til da Desenio, som driver kunstsalg på nett. Også Havilafjord er eksempler på selskaper som er mindre sykliske enn det som har vært tradisjonelt i det norske høyrentemarkedet, og utgjør en stor del av vår portefølje. I tillegg så har vi da ringet rundt på siden her Independent Oil & Gas, som utgjør 4,6% av high yield porteføljen vår. Og det er et litt unormalt bett til oss å være. Det er et børsnotert selskap som utvikler gasseiendeler på britisk sokkel. Og det er ikke så ofte at vi investerer i prosjekter, men vi har gjort et unntak for IOG. Grunnen her er et solid og erfarent management og et godkjent stempel fra det 100% Warren Buffett eide Cal Energy. De har kjøpt 50% eierandel i gassprosjektet til Independent Oil & Gas og verifisert prosjektet gjennom en fullstendig DD-prosess. Prosjektet det har gått fullstendig etter planen, selv gjennom covid, og First Gas er ventet nå i Q3. På dagens gasspriser og forward-kurve er loan to value svært lav. Lykkes selskapet avslutningen på bygging og installasjon av plattform, blir dette svært bra. Naturgass er åpenbart en del av det grønne skiftet, og selskapets produksjon er svært miljøvennlig. Så skal Erlend avslutningsvis oppsummere hvorfor dere skal kjøpe høyrentefond hos Fondsfinans. Ja, oppsummeringsmessig så vi har jo gjennom det meste av argumentet her tidligere, men vi mener jo at vi har to gode produkter på høyrentefondsida. Vi har altså et mannskap med lang erfaring fra kapitalmarkedet. Vi har en god avkastningshistorikk, og vi har altså fått anerkjennelse da fra Lipper Fund Awards i 2020 for den jobben som er blitt gjort. Våre forvaltningshonorar er blant markedets absolutt laveste, og det skulle jo tilse at vi har en liten fordel i forhold til å skape god avkastning også fremover i tid i forhold til våre konkurrenter. Og kanskje et viktig argument her er også at vi mener at det er en konkurransefordel å ikke være for stor. Våre fond med til sammen 2 milliarder under forvaltning er etter vårt skjønn av en passelig størrelse, som gir muligheter for å lettere å kunne tjene penger på å gjøre gode handler i markedet, og også snu fondet og gjøre endringer i fondet etter hvert som vi ser at makrobildet og situasjonen for ulike sektorer forandrer seg. De store fondene vil nok i større grad måtte bli sittende til å holde obligasjonene til forfall og sitte på en måte litt mer støkk.
Så det på en måte situasjonen slik vi ser den her og nå. Skulle det være noen spørsmål, så det bare å ta kontakt. Eventuelt, og det finner vår kontaktinformasjon på våre nettsider fondsfinans.no. Der har vi også våre økonomiske utsikter som vi la ut i slutten av januar, som fortsatt bør være relevant for de som interessert i ytterligere informasjon. Med det så vil jeg takke for oss i dag og ønske alle en riktig god dag.